Hei, velkommen til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så er det min tur til å vise at jeg sminker meg med de produktene vi kjøpte inn til 200 kroners utfordringen, eller hva vi kalte den. Den videoen ble lagt ut på tirsdag, så jeg linker den under her. Guro sin ble lagt ut i går, så jeg linker den under her, så i dag er det da min tur. Som vi forklarte på tirsdag, så er det da at man har bare 200 kroner, og så skal man kjøpe absolutt alt man skal bruke med den 200-lappen. Man må bruke, hvis man skal ha sminkekoster, må man kjøpe det. På en måte, man kan ikke bruke noe utenfor av det man har kjøpt for de 200 kronene. Så da kan jeg jo bare begynne. Som dere ser, så har jeg ikke sminke på meg fra før. Det første jeg da trenger er den sminkekosten her. Det er den vi kjøpte på Søstrene Grene for 10 kroner. Den er ikke sånn kjempemyk, men jeg tror han kommer til å fungere bra til det jeg skal ha til den. Som øynskygge så var jeg da heldig og fant to stykker. De kostet 10 kroner hver. Den lyseste av dem heter Nude, og den har jeg da bare tenkt til å ta over hele øyelokket. Ja, så da bare begynner jeg med den farven her over hele øyelokket. Jeg hadde ikke penger til å få kjøpt noe primer, så det blir uten primer den gangen her. I dag er det da søndag, og det er søndagen før Guro skal opereres. Mamma skal kjøre henne til sykehuset i morgen klokka 9:30. Så det blir noen veldig spennende dager fremover. Jeg vet ikke helt om jeg gruer meg mest eller gleder meg mest. Selvfølgelig er jeg veldig glad på hennes vegne, men det er litt sånn nervepirrende at hun skal opereres, selvfølgelig. Så er det da neste øyenskygge sin tur. Det er den mørkebrune. Den heter Luminous. Og den har selvfølgelig en sånn teip på som ikke jeg har tatt av, så det kan jo ta litt tid. Give me a second. Så i dag så skal vi filme en hel haug med videoer, bare sånn at vi har ting klart. Guro skal bare ligge på sykehuset en natt. Hvis dere nå lurer på hva jeg snakker om, så kan jeg linke den «Dette er meg» oppdateringsserien til Guro fra bloggen under her. Så kan dere lese hva hun skal og sånne ting. Men i dag så blir det en stor filmedag og en stor skrivedag, sånn at alt er klart. Hun må bare ligge på sykehuset i en natt, men vi vet liksom ikke helt hvor god form hun kommer til å være i og sånne ting. Nå må jeg bare ha ut børsten jeg kjøpte på hennes som er vritt. Dette er en eyeshadow brush, og den er litt sånn mer fluffy enn den jeg brukte i sted. Den her er faktisk, den type sminkekost som det her, er en av de første type sminkekosten jeg brukte når jeg liksom virkelig begynte å interessere meg for sminke. Så når jeg sånn for 10 kroner, så var det jo den perfekt til nå. Den bruker jeg på den mørke. Jeg har ikke tenkt å ta den mørke over hele øyelokket. Jeg skal konsentrere den litt ytterst, og så bare litt i globallinja. Så får vi se hva som skjer. Jeg har sjelden en plan når jeg setter meg ned for å sminke meg. Det skjer som regel bare sånn tilfeldig underveis. Men jeg prøvde jo å ha en plan i dag siden det var litt annerledes. Men da får vi jo se hva som skjer. Denne farven også var utrolig fin. Den syns ikke særlig bra på kamera. Som en sånn hverdagssminke, så tror jeg denne kommer faktisk til å bli veldig, veldig fin. Og selvfølgelig, man kan jo, hvis man vil ha en mørkere, så kan man jo selvfølgelig bare pakke på mer farve.
Og nå kommer det som er vanskelig, synes jeg, og det er å få det likt. Det drysser en del av de farvene her, det gjør det. Jeg tar også da litt av den mørke her på den første kosten jeg brukte, og så skal jeg bare legge det under øyet her. Og jeg legger det ikke hele veien, jeg bare legger det halvveis inn. Så er det tid for mascara. Det her var det jeg brukte mest penger på av alt sammen. Det her er Max Factor 2000 Calorie Dramatic Volume. Den kostet 90 kroner, men jeg er veldig kresen når det gjelder mascara, så jeg ville ikke kjøpe en som var ganske billig, som viste seg å være totalt dritt, for å være helt ærlig. Jeg hadde litt lyst på en mascara som jeg kan fortsette å bruke, så jeg kan bruke den etter det her. Så da kjøpte jeg den her, den fant vi på Hennes & Mauritz. Jeg har faktisk aldri prøvd den mascaraen her før, men Guro sa han var veldig bra, så da stoler vi på Guro. Det er ikke alltid jeg tar på de nederste vippene, men jeg føler det at i dag, siden øynskyggen ikke syns så veldig, så gjør det ikke noe å ta litt på de nederste vippene. Sånn. Og så andre øyet. Jeg likte denne mascaraen her faktisk veldig, veldig godt. Jeg angrer absolutt ikke på at jeg valgte denne, for denne kommer jeg til å få masse bruk for etterpå. Da er det bare leppen igjen. Den ligger i en sånn pose. Det også er Max Factor produkt. Jeg får ikke helt sett navnet, men hvis jeg finner det ut, så skriver jeg det i boksen under. Men det er en Max Factor i fargen Designer Blossom. Det er en rød farge. Den koster 50 kroner på tilbud, så jeg regner med at han har vært litt dyrere enn det, men jeg synes denne var veldig fin, så da kjøpte vi den. Og siden jeg tok veldig lyse farger på øya, så synes jeg de ikke gjorde noe å ha en litt sterk farge på leppene. Nå blir det ikke veldig mye farge av den. Litt skuffende at han ikke ble rødere enn det her, men samtidig så da er det en veldig fin rødfarge som man kan faktisk bruke også til hverdags uten at det liksom skriker oppmerksomhet til leppene dine, men jeg skulle ønske det var litt mer rødfarge på enn det skulle jeg. Det var da min look som jeg fikk for 200 kroner. Har dere gjort noe lignende, så link det gjerne i en kommentar under, eller noe sånt nå. Hvis dere har lyst til å følge oss på sosiale medier, så finner dere linkene til det på YouTube under her, og på bloggen over der. Tusen takk for at dere så på, så snakkes vi. Ha det!